Her pågriper politiet Desperadoen, som i formiddag utløste en stor biljakt i Oslo. Politiet stoppet Desperadoen i Sinsenkrysset ved å skyte dekkene på den stjålne Saaben han kjørte. Den dramatiske biljakta startet da Desperadoen stjal en grønn Saab på Skullerud etter å ha truet politiet med kniv. Klokka 12 cirka i dag så fikk politiet melding om at det var en person på Skullerud-området som forsøkte seg ved å bli innbrudd. Politiet kom dit i stedet og hadde truet da med kniv politifolkene og satte seg så i bilen og kjørte derifra. Vi så bilen noe senere i Årvoll-området. Bilføreren da, han var borte i noen andre biler og kjørte for å komme seg unna politiet nedover da her mot Sinsen. Og her har han på en måte blitt innesperret av flere andre biler inn mot rundkjøringen bak meg. Og hvorav det da oppstår en situasjon hvorav det blir avfyrt skudd fra politiet. Det er da mot, som jeg har blitt fortalt, mot bildekkene til bilføreren for å hindre at han skal komme seg videre.